Jeg elsker å stå opp 5:30 om morgenen, fordi da får jeg gjort mye før jeg starter med skole. Først så skifter jeg til treningsklær. Så stikker jeg ut og løper en mil før jeg trener styrke i en time. Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together in circles, 'cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, till you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt. She asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money. Etter jeg har trent, så tar jeg meg en dusj og skifter. Deretter rydder jeg hele kjøkkenet og lager en digg frokost til hele familien. Etter å ha spist frokost med familien, så passer jeg på å ha god tid før skolen begynner 8:30. Nei, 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 nei. Kødde med meg, du må kødde, du må kødde. Kom an, kom an, kom an, kom an, kom an, kom an. I den virkelige verden så lager jeg meg en enkel frokost i første friminutt. Jeg spiser frokosten min ved pulten, og jeg er forsiktig så at jeg ikke søler på det viktige utstyret. Jeg liker kald melk til frokost siden det ofte er så varmt på rommet mitt. Varmen kan av og til gjøre meg litt frustrert. Etter å ha hatt kjempeuflaks med at tastaturet mitt bare plutselig ble ødelagt, så gjør jeg ferdig skoleoppgaven min. Jeg skriver på PC-en om jeg kan, men ofte blir det penn og papir. Når skoledagen er ferdig, så liker jeg å ta meg en rolig pause. Ready? Go! Så fort jeg er ferdig med pausen, så er jeg i gang med YouTube. Jeg starter med å sende klips til han som redigerer Highground Highlights-videoene mine, og hører om hvordan det går med highlighten. Jeg publiserer en ny highlight-video på Highground Highlights-kanalen hver fredag klokken 14:00. Etter det så gjør jeg klar den daglige videoen til kanalen Highground Shorts. Der legger jeg ut en video hver dag klokken 14:00. Deretter jobber jeg en time eller to med å redigere en video til hovedkanalen min. Når det nærmer seg kvelden, så starter jeg med å gjøre klart til stream. Jeg gjør det ved å fylle opp min 1 liters vannflaske og passe på at håret er på plass. Jeg tørker også stolen min etter en svett stream dagen før. Og så må jeg ikke glemme å sette ut bøttene til dagens stream. Som ofte spiser jeg middag med familien min, men av og til får jeg servert en liten porsjon når jeg streamer. Ah, tusen takk. På venstre skjermen ser jeg chatten, på høyre skjermen styrer jeg streamen, og på midtskjermen ser jeg spillet som jeg spiller. Når jeg er ferdig med streamen, så må jeg tømme bøttene med svette. Ah!
Før jeg legger meg, så lager jeg meg litt kveldsmat. Det å spise den i senga imens jeg ser på favorittserien min, er det beste jeg vet. Jeg er Peppa Gris. Hei! Det er lillebrøren min, Georg. Hallo! På gulvet? Herregud. Det gjorde vondt i fingeren også, vet du. Jeg smalt den. Vondt for sånn keycaps. Og det er melk over hele. Herregud. Wow.